Kjære alle sammen, hjertelig velkommen til kveldsmøte i Civita. Velkommen til dere som er her på bakgården på Grünerløkka. Og velkommen også til dere som følger oss på stream. I dag skal vi snakke om formuesskatt og utflytting av tilliggende herligheter og konsekvensene for Norge. Og vi har et veldig godt, men jeg må medgi ganske stort panel. Det er Bettina Manon, som er skatteadvokat og som var medlem av det offentlig oppnevnte skatteutvalget. Så er det Jarle Møen, som er professor ved Norges Handelshøyskole og som også var medlem av skatteutvalget. Så er det Johan Andresen, som er eier og styreleder i Ferd. Så er det Kari Elisabeth Kaski, som er stortingsrepresentant og finanspolitisk talskvinne for SV. Og så er det Christian Ringne, som er administrerende direktør og eier i Eiendomsspar og Victoria Eiendom. Og det er mulig å bruke fornavnet deres, så at det ikke skal bli så tungt underveis, så jeg regner med at det er ok. Vi skal holde på til cirka klokken 7, men det er mulig vi strekker det litt over 7 hvis det er noen spørsmål fra dere, for eksempel på slutten av møtet. Vi håper det er ok. Og så vet jeg at det er veldig trangt her, så hvis det blir noe sånn rift om sitteplassene, så føler jeg at vi følger regelen age before beauty, og at de unge reiser seg for de eldre. Men jeg tenkte vi skulle starte med å få på plass noen sånne fakta, sånn at vi vet hva vi snakker om, er enige hva vi snakker om. Så jeg hadde tenkt å spørre de to medlemmene av, som har vært medlem av skatteutvalget, om de kunne forklare oss hva formuesskatt er, og hva vi tenker på når det også blir brukt uttrykket eierbeskatning. Og da starter jeg med deg, Jarle. Hva er formuesskatt? Kan ikke du forklare det? Jo, og det er kanskje det enkleste av de to begrepene, så jeg fikk den letteste oppgaven. I utgangspunktet så skal jo formuesskatten være en skatt av markedsverdien av all formue. Det er på en måte hovedregelen. Men i praksis så er det jo en skatt på ligningsverdien, og veldig mye av utfordringene ligger i det at det er forskjell på de to tingene. Og det er det to grunner til. Det ene er at det er en del ting som er vanskelig å verdsette. Det som omsetter sjelden, som unoterte aksjer, patenter, sånne ting. Og så er det noe som er politisk villet at ikke skal ha full skatt. Vi har vel alle fått med oss at landbruksministeren synes at de rike skal betale formuesskatt, med mindre de eier landbrukseiendommer. sant? Og da får man jo en vridning i retning flotte landbrukseiendommer. Bolig er det ikke noe stemning for å betale skatt på her i landet. Aksjer har 20% villet rabatt, i tillegg til at de unoterte aksjene ofte er veldig lavt verdsatt. Så det er jo denne debatten om skatt på arbeidende kapital. Så det er noe som er vanskelig, og så er det noe som i prinsipp er lett, men det er vanskelig å få politikerne til å ville de riktige tingene. Men vi har kommet nærmere, og det tror jeg er noe av grunnen til at dette har blitt så betent, er at vi har kommet nærmere markedsverdier i senere år. Og det har ført til at formuesskatten har blitt en viktigere skatt i proveny. Den har cirka doblet seg, så nå er provenyet rundt 30 milliarder kroner, og da er det jo ikke så lett å sette en strek over det. 20 milliarder cirka av det kommer fra næringskapital, enkelt sagt aksjer. Et annet sånt lite faktum er at cirka en tredjedel av formuesskatten, altså 10 milliarder omtrent, betales av de 2500 personene i landet som har over 100 millioner i ligningsformue. Sant? Så det er jo en veldig sterk fordelingsdimensjon inn i denne debatten. Greit. Ikke gå alt for langt inn i argumentet. Vi kommer tilbake til det. Var det noe veldig viktig mer du skulle si? Nei, jeg skulle bare minne om satsene, men det trenger jeg ikke gjøre. Bettina, av og til så snakker man i den offentlige debatten om eierbeskatning, ikke bare formuesskatt. Hva tenker man egentlig på da? Da tenker man vel ofte kombinasjonen av utbytteskatt og formuesskatt. Men egentlig så mener jeg at man bør tenke videre. Man bør også se på selskapsskatten og alle andre skatter, arbeidsgiveravgift, merverdiavgift, ting som den virksomheten genererer. Mens man i det senere tid så har det liksom vært mer populært at man fokuserer på eierbeskatningen, og det er jo også den som på en måte er blitt veldig mye høyere under større regjeringen, ved at man både fikk et kraftig økning i utbytteskatten og en kraftig økning da i formuesskatten, og kombinasjonen der, det er jo... Men hvorfor er det en kombinasjon? Nei, jo, det er jo selvfølgelig. Altså, hvis du har et aksjeselskap, da, som disse to herrene har, så får du en skatteregning. Den får du personlig. Du kunne tenkt deg at formuesskatten skulle betales av selskapet. Da ville man jo ha tatt det direkte der. Men de skal betale den personlig. Da må de ta ut utbytte for å gjøre det. Og når da utbytteskatten er blitt så mye høyere, så blir det en sånn spin-off-effekt på. Så den regningen er jo blitt mer enn doblet.
med de to årene. Og for å sette litt mer i perspektiv, Jarle sa jo det at formuesskatten utgjorde ca. 30, jeg tror det er nærmere 35 milliarder kroner, og så er det kanskje det man kaller arbeidende kapital, slik Stortinget har definert det, av dette, er 21-22 milliarder. Og bare for å sette det i perspektiv, så er statsbudsjettets utgiftsside er på 1800-1900 milliarder kroner. Momsen tar man inn 400 milliarder fra, inntektsskatten 400 milliarder. Det er bare for å sette dette litt i perspektiv, hva vi nå diskuterer i dag. Så jeg vil spørre dere tre andre, er dere enige i den beskrivelsen vi nå har fått av hva formuesskatt og eierbeskatning er, Johan? Ja, så det er jo først og fremst hvordan den oppleves. Så hva er den reelle effekten, og hva er grunnen til at folk gjør som de gjør? Så det som har fått mye fokus er jo at plutselig har noen begynt å flytte. Og jeg tror at for å ta utgangspunkt i det, hva er grunnen til at vi på en måte er sånn, litt sånn, er det noe som har fått begeret til å flyte over? Og Karsten Isaksen sa veldig klokt at alle de dråpene som er i begeret, den neste dråpen vet ikke at de andre dråpene er der. Men det er dessverre ikke noen god unnskyldning for politikere, for de vet hva som er i glasset, eller de burde vite hva som er i glasset. Og vi har jo hatt noen skuffelser, for å si det forsiktig. Du kan til og med si at kanskje vi er i ferd med å miste litt tilliten. Og da mener jeg ikke egentlig til dagens regjering. Vi må bare huske på at det begynte jo med at vi ble lovet at formuesskatten skulle avskaffes når utbytteskatten ble lansert. Det skjedde ikke. Så ble Erna gjenvalgt, gang to, og så ble formuesskatten fortsatt ikke avskaffet. Så der har du to skuffelser på borgerlig side, og det er viktig å huske på, for det betyr at uansett hva som innføres, så vil det ikke nødvendigvis bli reversert. Det snakker man om i dag, og det er veldig spennende hva som skjer i 2025. Ja, men det vil kanskje ikke bli reversert uansett. Så det ligger en manglende tillit til en borgerlig regjering om å egentlig gjøre noe med både skattene og provenyet. Og så kommer da de neste liksom slagene under beltet, for å si det sånn. Og den første er kanskje den verste, for den gjør at plutselig havner en del av disse i en likviditetsskvis. Og ingen snakker om likviditet i en skattedebatt. For det vil man ikke gjøre. Man vil ikke si at man påførte noen en likviditetsutfordring, og man vil selv ikke innrømme at man har en, eller kommer til å få en. Ikke sant? Det er ikke bra hvis du skal ut og reise penger og si at du har det. Så man snakker om helt andre ting, men det er det som er tilfellet, at du rett og slett ikke har penger, eller ikke tror du kommer til å ha kontanter til å betale den skatteregningen når den kommer. Og for å komme det i forkjøpet, så kan det hende at du flytter, eller at barna flytter. Ok, da er vi litt inne på det med fordeler og ulemper med den skatten, men før vi går videre, så har jeg lyst til å spørre deg, Kari Elisabeth. Er du enig i beskrivelsen av hva formuesskatt er, og som ble gitt her av Jarle og Bettina? Bare sånn at vi har etablert om vi er enige om det. Ja, jeg er enig i beskrivelsen av formuesskatt, og så er jeg nok ikke like enig i beskrivelsen av eierbeskatning, fordi at jeg mener at formuesskatt ikke er en eierbeskatning, det er en skatt på formuesbeholdning. Og det er ofte mye sånn forvirring rundt de begrepene der, at selskapsskatt er en mer riktig å regne inn når man diskuterer skatt på eierinntekter, det tenker jeg er helt riktig, men ikke formuesskatten. Men jeg vet ikke hvor fruktbart det er med liksom begrepsdebatten rundt det. Men så har jeg også bare lyst til å si også til Johan at det er bare også viktig å ha med seg at skattenivået i dag er fortsatt lavere enn det det både var i 2005, det var i 2013, og det er altså gjennom hele den perioden og den beskrivelsen som er gitt nå og frykta for at ting ikke blir reversert, skattenivået er lavere. Erna Solbergs regjering reduserte skattene med 43 milliarder totalt sett. Vi har ikke reversert alle de skattekuttene, for å si det sånn. Det er fortsatt flere milliarder igjen der. Og enda før det så er skattenivået mye, mye lavere i dag enn det var i 2005, for eksempel. Og SSB sin gjennomgang har vist at Erna Solbergs skattekutt, det tilfalt ikke folk flest. Det var ikke vanlige landsmottakere som fikk de skattekuttene. Det var de med de største formene og de aller største inntektene. Så derfor så synes jeg det er vanskelig da, å finne sånn felles grunn for at vi har riktig eller samme virkelighetsforståelse når du ser på tallene på skattenivå i Norge. Ok.
Da er vi sånn noenlunde enige om hva det er. Og så tenkte jeg vi skulle høre litt om hva er formuesskatten da, og denne eierbeskatningen. Er det en hovedsak skadelig skatt, eller hovedsak en god skatt? Og der regner jeg ikke med at dere blir helt enige, men vil gjerne høre argumentene på hvorfor du synes det er en skadelig eller en god skatt. Og Christian, du har tegnet deg, sikker på at du har meninger om det. Ja, før jeg går inn på det, så vil jeg gjerne si at jeg har jo hørt at formuesskatten og eierbeskatningen var mye høyere før, men det stemmer jo ikke. Det stemmer ut fra et resonemang kanskje på at alle folk er blitt rikere, og derfor så er det som en gang var på maksimalt 13 milliarder i formuesskatt, og som nå er 35, det er 35 er et mindre beløp enn 13. Jeg skjønner jo ikke helt det, men i forhold til at folk da er rikere, så er det kanskje en måte å se det på. Men hele argumentasjonen er jo vanvittig. Altså det at du har vært på Mount Everest en gang i 2013, og mistet all luften du hadde, og så ble du brakt ned på et lavere nivå, det betyr at det er ikke farlig å gå på Mount Everest og enda litt høyere igjen, fordi det har vi jo overlevet en gang før, riktig nok bare i ett år, men dette kan vi stramme mer til på. Så jeg synes bare hele argumentasjonen er merkelig. Var det skadelig i 2013, så er det ikke noe mindre skadelig i dag. Og da kommer jeg til det du spurte om, nemlig hva er skadelig? Og det er jo tre ting som primært er kjempeskadelig. Den verste for meg, det er at dette er en særskatt på norske privatpersoner. Ikke sant? Det er bare norske privatpersoner som betaler denne skatten. I det øyeblikk du er utlending eller staten, så slipper du å betale disse formuesskattene. Og det er klart, det er et kjempeproblem. Og hvis vi da ser på enkelte andre land som har hatt og er gått vekk fra formuesbeskatning, Tyskland, Frankrike og Sverige, så har en av hovedbegrunnelsene vært at det ble veldig stor kapitalflukt, og at næringslivet ble mer eiet av utlendinger enn av nasjonale. Så kan man jo si, er dette fremmedfrykt? Er det så farlig om man eies av utlendinger eller av nordmenn? Men jeg tror alle vi som er glad i Norge, vi vet at det er lettere å legge ned eller ta ikke-sosiale hensyn i utlandet enn å er det en hjemme hos deg selv, hvor du skal møte ditt eget lokalmiljø hele tiden. Jeg hadde gleden av å oppleve dette i Schibsted. Det var atskillig lettere å gjøre harde grep i utlandet enn det var å gjøre dem i Norge. Så det er den ene tingen som er kjempeskadelig, at du får eiere som er lengre vekk fra det samfunnet de opererer i. Så er det ting nummer to, det er at denne skatten skal jo betales uansett om du tjener penger eller ikke. Og det er et kjempeproblem, fordi du kommer opp i akkurat det som Johan beskrev, likviditetsproblemet. Du har altså ikke penger til å betale skatten med. Kaski og lignende sier at ja, men det er ikke noe problem, for alle klarer å betale skatten sin bort fra 0,2%. Altså, det er jo ikke det at du klarer å betale skatten din. Skatt er du nødt til å betale, ellers så ryker du rett i fengsel. Så det er den siste utgiften du gir opp å betale, det er skatten. Du gjør alt mulig rart, og som regel så blir det da å selge den bedriften du har, og vips, så er den utenlandsk også, fordi utlendingene kan jo betale mer relativt sett, for de slipper å tenke på den ekstra eierbeskatningen som formuesskatten er. Så det er den andre tingen som er helt forferdelig. Og så er jo ting nummer tre da, og det er at folk som investerer, altså dette tapper jo bedriftene for penger, så de gir mindre investeringskraft i hver enkelt bedrift. Men jeg skal ikke fortelle hvor skadelig det er, men jeg kan da si fra egen virksomhet i gamle dager, før det da ble såpass stor skjerpning av den delen av eiendomsskatten, av formuesskatten som jeg er spesielt utsatt for, nemlig eiendomsskattedelen, som er den som er blitt skjerpet mest på næringseiendom. I gamle dager så hadde jeg en del penger som jeg kunne investere i ting som jeg tenkte at, ok, det går kanskje, det er litt sånn venture, det er de pengene, de lekepengene, som jeg nesten må kalle dem, men som tross alt er drivkraften til å skape ny virksomhet, som du kanskje... Jeg er blitt mye mer risikoavers, fordi jeg har ikke råd til å tape sånne penger lenger. Og det er uheldig. Bettina? Ja, to kommentarer. Ja. En, vi har heldigvis ikke gjeldsfengsel, så selv om du ikke betaler skatten, så slipper du å gå i fengsel, men det blir en del andre problem. Men jeg vil ta opp det Kaski sier, at det er ikke blitt høyere skatt nå, og det bare stemmer ikke. Altså hvis du går tilbake til den beste skattereformen, som jo var Aarbakke-utvalget, hvor man samfunnsøkonomisk skulle ha bredt grunnlag, lave satser. Da hadde man 28% selskapsskatt, ingen utbytteskatt for norske eiere,
Og man hadde ganske lav formuesskatt. Det må jo ha vært en nirvana. Det viste seg at den var jo EØS-stridig, fordi i motsetning til hva man gjør i dag, hvor man prioriterer utlandske eiere, så prioriterte man da norske eiere. Så når vi kom inn i EU i 94, så hadde jo ingen tenkt på at dette er ikke lov. Og da fikk vi vår NAV-skandale, hvor det var da utlendinger som ikke hadde lyst til å betale utbytteskatt, solgte til norske aksjonærer før årsskiftet, og kjøpte den tilbake igjen. Og hvor Økokrim kom på banen og mente at dette var skatteunndragelse. Og der, i motsetning til NAV, så hadde de heldigvis råd til å betale advokater. Så det, jeg hadde blant annet en fokusbanksaken som viste at den var EØS-stridig. Da fikk vi fritaksmetoden, og det må dere være glad for at dere har fått en del. Dere har fått fritaksmetoden, dere har også fått fjernet arveavgiften. Noe jeg egentlig synes er bedre om man hadde gjort en annen endring. Men i hvert fall, det var slik at når man da i 2006 fikk inn, da hadde man 28% selskapsskatt, og så fikk man 28% utbytteskatt. Det var et hopp. Da var tanken at man skulle fjerne formuesskatten, og det foreslo Skauge-utvalget. Det ble ikke gjort, men i stedet for så ga jo Kristin Halvorsen en gavepakke til de som var rike i 2006, ved at de da kunne ta ut alt av innbetalt kapital, og fikk en stor del som var, kunne tas ut skattefritt. Og det må man også ta med i bildet, som gjør at folk har klart etter hvert å få en ganske høy formuesskatt, men de brukte opp innbetalt kapital. Så vi så jo Røkke hadde ikke utbytteskatt før i 2019, men da kom den med så stor tyngde at nå skal du betale flere hundre millioner for å bo her. Så spør du seg selv, vil du selskapet ditt det for å bo der? Det blir en sånn boavgift, og derfor mener jeg at det er en veldig uheldig innretning. Skal man ta og beskatte mer, så er det jo mye bedre å gjøre som man gjør på andre. Altså, vi har jo kildeskatter, vi har jo grunnrenteskatter. Ta heller og øk selskapsskatten. Og det hadde vi jo da i 2017, så hadde man selskapsskatten på 30%, nei, på 24%, selskapsskatten på 30%. Og det var et skatteforlik mellom Høyre og Arbeiderpartiet og flere partier. Det hadde vært bedre om man stoppet der, ved at man gikk videre opp, fikk man mer selskapsskatten ned til 22, utbytteskatten først til 31,7, og deretter opp til nå 37,8. Og jeg har laget noen fine skjemaer som viser disse tingene, hvis noen vil ha senere. Men i hvert fall, det har gitt dette presset. Det er mye bedre da for mange, føler de, å flytte ut for å få ned også denne utbytteskatten og formuesskatten. Og det er litt sånn, av og til så, det har ikke vært vond vilje, de små stregene, men de har medført at man prioriterer utlandskapital, medfører en litt sånn dum innretning, så derfor mener jeg at man bør tenke nytt. Karin Elisabeth, hvorfor er det en god skatt? Og det er kanskje også en misforståelse her med hensyn til det du snakket om med skattenivå, at du snakket kanskje om det totale. Nei, ja, eller, altså, jeg fikk i hvert fall ikke noe svar nå på at jeg har feil, fordi min tall kommer fra Finansdepartementet, og det mener jeg vi må kunne stole på, at det er helt på det rene at skattenivået totalt sett i Norge i dag er vesentlig lavere enn det det var i 2013 og i 2005. Virkelig. Og jeg argumenterte også for, som også Finansdepartementet viser, at de skattekuttene som ble gitt under Erna Solberg, det har ikke tilfalt folk flest. Det er liksom ikke på de generelle lønnsinntektene at de store summene der er kommet. Det er særlig rettet mot landets aller rikeste. Og nå har jeg forsøkt flere ting å svare på her, men det er helt også åpenbart at når du ser på provenyet fra formuesskatten, så er det selvfølgelig økt. Det henger sammen med at hvis du tar utgangspunkt i da formuene til de 400 på kapitalens liste, så har også formuene der totalt sett fra 2013 til 2021 økt fra 700 milliarder til 1800 milliarder. Når du har en gitt skatt på det, på 1% eller hva det er, med liksom ulike typer verdsettelsesrabatter som er i formuesskattene, selvfølgelig øker provenyet når formuesbeholdningen har økt så mye. Så er jo sånn at alle skatter er skadelige. Det finnes jo ingen skatter. Altså, det måtte eventuelt være grunnrenteskatt som er perfekt utformet, som ikke har noen negative effekter. Men alle skatter har jo ulike former for vridningseffekter, ulike former for liksom, samfunnsøkonomiske tap. Og så må vi jo da som politikere sette sammen et skattesystem som løser liksom ulike utfordringer. Ikke sant? Vi skal først ha skatter som gjør at vi kommer oss vekk fra det som er negativ atferd, miljøavgifter og ulike typer sånn. Så må vi ha skatter som har minst mulig negative effekter, men som også har en fordelingseffekt.
Og hensikten bak det norske skattesystemet har også vært omfordeling. Det har vært rotfestet i det norske skattesystemet. Og derfor så mener jeg formuesskatten er viktig. Sant? Fordi at den er den skatten, og det er også noe som skatteutvalget peker på, og som har vært slått fast tidligere også. Det er en omfordelende skatt, mer omfordelende enn selskapsskatten. Så når det argumenteres for å bytte det ut, altså, hvis vi skulle ha tatt bort hele formuesskatten med det provenyet, så må vi øke selskapsskatten til over 30%. Og det er klart at det vil ha større negative samfunnsøkonomiske konsekvenser for økonomien som helhet, og for flere også som driver bedrifter i Norge, enn det formuesskatten har i dag. Det mener jeg man bør være, kunne være enige om. Så, og også en økt selskapsskatt vil jo i praksis innebære at du får en inndragning av kapital som du så ikke kan reinvestere i andre fornuftige eller mindre fornuftige ting, alt ettersom. Sånn at det er jo liksom hele poenget med skatt, det er en inndragning av kapital. Og jeg forstår at det kan føres urimelig, men som politikere så har vi liksom flere behov som vi må møte, og vi har et samfunnshensyn vi er nødt til å ta, som innebærer vi skal ha penger til velferd, veier, forsvar akkurat nå, og vi skal drive på med omfordelingspolitikk, og så må vi sette sammen noe som har minst mulig negative konsekvenser. Da er mange som har tegnet seg her, så da er det Jarle, og så deretter er det Johan. Ja, jeg tror diskusjonen om skattenivået, det er så mange måter å regne det på, at det er ikke så veldig fruktbart. Men jeg vil kanskje gi Christian og Johan her rett i at de betaler nok mer skatt. Det har skjedd noe med formuesskatten, og så er spørsmålet, er det det de betaler nå som er urimelig, eller var det det de betalte før som var urimelig? Fordi det som har skjedd med formuesskatten er at kall det hull, har blitt tettet. Sant? Altså, næringseiendom var jo nesten ikke skattlagt, sant? Og det var jo veldig gunstig for en som drev med næringseiendom. Så vi har gått fra å ha en formuesskatt som de rike, altså de virkelig, virkelig rike, nesten ikke betalte. Sant? Det var inntektsbegrensningsregler og all slags rabatter og muligheter. Og fra Stoltenberg-regjeringen fremover så har skruene blitt strammet veldig. Og kanskje for mye, det er et åpent spørsmål. Men saken er jo at de virkelig rike betalte nesten ikke formuesskatt. Og dermed så ble den jo heller ikke så kontroversiell. Pensionistene klager ikke så mye. Men vi har gått da fra å ha et skattesystem som overhovedet ikke var progressivt helt i toppen, til å ha et som er nesten progressivt. Så nå betaler disse herrene nesten, eller altså, det er ufint å bli personlig, men de aller øverste inntektsfordelingen, sant? De betaler nå nesten samme på personlig hånd, skatteprosent, som de litt lenger ned. Sant? Og det er jo uvant, og vi har fjernet formuesskatten, så har vi ikke lenger et progressivt skattesystem i toppen. Det er et sentralt poeng å ta på en måte stilling til hvor man vil. Altså, noen korte kommentarer til andre ting. Likviditet er jo en ting som stadig fremheves. Og ja, den har i hvert fall dårlig psykologi, og det er, man får bare en regning i posten, sant, og skaffer pengene. En ting som, men det finnes ikke noe forskningsbelegg for at dette driver noen bedrifter over kanten av den, er sagt. Hvis du har en lønnsom bedrift, så finner den finansiering. Det som overrasker meg litt at aldri diskuteres i denne debatten, det er gjennomsnittlig gjeldsgrad i norske bedrifter er ca. 50%. Sant? Det er alldeles normalt å ha gjeld. Banken skal ha sine penger i gode som i dårlige tider. Ja, det er verden som så renta går typisk opp, så er det dårlige tider. Sant? Det er ingen som sier at det er umulig altså, å drive bedrift med gjeld. Man må selvfølgelig, hvis man er milliardær eller millionær, planlegge sin likviditet, og det er man vel vant til. Så, derfor er det litt vanskelig å forstå hvorfor akkurat de kronene i formuesskatt er så helt umulig å greie å planlegge. For det er tross alt de med høy egenkapital og god likviditet som rammes av formuesskatten, og det er derfor den er mer en bedre skatt enn selskapsskatten, som rammer den løpende inntjeningen. Og gründerne har jo typisk ikke noe særlig egenkapital, er avhengig av tilbakeholdt overskuddet. Så det er en grunn til at selskapsskatten er viktigere å holde lav. Den andre er at den vrir investeringene ut av Norge. Både for norske investorer og utlandske investorer, så lønner det seg da mindre å investere i Norge enn i utlandet hvis vi har høy selskapsskatt. Formuesskatten har faktisk ikke den effekten, og det er rett og slett feil å påstå at utlendinger kan betale mer, eller at en norsk bedrift er mer verdifull for en utlending enn for en nordmann. Jeg kan ikke gå inn i denne diskusjonen, men det er feil. Det som er riktig er at en norsk eier blir selvfølgelig fattigere, har mindre egenkapital, og akkumulerer egenkapital saktere med formuesskatt enn uten formuesskatt. Men det
Er ikke det en økonom mener med effektivitetstap? Effektivitetstap er at det er en eller annen investeringsmulighet som er lønnsom, men som ikke blir gjort på grunn av skatten. Det at vi betaler skatter, da har vi mindre penger til å investere, og det er selvfølgelig bittert hvis man er investor. Jeg skjønner jo at man opplever sin egen konkurransekraft i form av hvor mye egenkapital man har. Men det er ikke det som er konkurransekraft i økonomisk forstand. Og det er ikke noe forskjell på, hvis det er hovedargumentet, så er det ikke noe forskjell på formuesskatt, eller arbeidsgiveravgift, eller selskapsskatt. Alle skatter har den effekten at du har mindre penger igjen å investere. Ja, der, Johan, da er det du som har det ordet. Altså dette er litt surrealistisk, for dette angår jo egentlig ikke Christian og meg. Altså vi snakker, alle snakker om som det angår oss. Altså vi klarer oss, vi er gamle nok, og vi klarer oss. Altså dette har utgangspunkt i at det finnes, at det er en svær offentlig sektor, at det offentlige eier mer enn 62%, eller er i hvert fall 62% av statsbudsjettet, er mye større enn de fleste andre land. Så hvem er det vi egentlig ønsker å tilgodese her? En, gründere. To, de aller mest utsatte. Ta gründerne først. Hvis de kommer til oss nå, jeg snakket med en jente som hadde reist penger for en AI-selskap, som ble verdsatt i 450 millioner. Hun er helt fortvilet, fordi hun har på en måte lovet investorer og ansatte gull og grønne skoger basert på det forrige skatteregimet. Ja, det er synd på henne. Jeg har ikke investert i henne, så det er på en måte, det er ikke mitt problem, men det er vårt problem. Det er vårt problem at ikke at hun nå lurer på om hun skal bygge opp kontor i London eller Singapore, eller eventuelt flytte til Sverige. Det er vårt problem. Norsk AI er manglevare. Altså alt den AI dere hører om, det er sånn lisensiert igjen som Sopra Steria gjør og så whatever. Norsk AI er undervurdert og kommer til å bli en strategisk asset. Så hvis vi ikke sier at ja, vi vil støtte opp under de initiativene i Norge med norske investorer og norske gründere, så må vi bare forstå at akkurat nå, når de får råd, så får de helt andre råd enn det som på en måte sjablongmessig er liksom ønsketenkningen. De får råd om å bygge opp et annet sted. Og Antler, som er en fin liten, eller stor etterhvert, system, med hvor de starter bedrifter helt fra scratch. De har kontorer i København og Stockholm. Hvis de kommer til oss nå, så sier vi nei, dere får begynne der ute hvis dere vil hente internasjonale penger. For da blir de på en måte håndtert på en helt annen måte. Og dette er på en måte fremtiden. Så vi klarer oss alltid. Vi surrer rundt på, med våre ting. Og vi kan investere i dem selv om de er i København eller Stockholm. Bare så det er sagt. Altså de pengene flyter fint innenfor ES, akkurat som du var inne på grunn av fritaksmetoden. Så det fikser vi. Spørsmålet er egentlig hvem er det som opparbeider verdiene hvor? Og jeg tenker ikke først og fremst på investorene, for de, som du sier, de kan fikse seg på en eller annen måte, med mindre de allerede har gjeld. Og du får ikke mye gjeld inn i et oppstartsselskap. Gå til DNB og spør om du får masse gjeld. Du får en kassakredit, men du får ikke noe gjeld. Det er bootstrapping, det er egenkapital. Så det er tidligere de som investerte i, eller exitet i, hva heter det, Spacemaker. De investerer i norske bedrifter, men de vil kanskje ikke skalert Spacemaker i Norge i dag. Og det er de vi skal leve av. Eiendoms og fisk og olje og sånn, det vil på en måte, det blir her som til tidenes morgen. Men hvem er de neste liksom? Det er jeg bekymret for. Hvilke signaler er det vi sender til de? Og de skulle vært her i stedet for Christian og meg. Ja. Altså, vi er den, måte, den minst representative panelet, i hvert fall investormessig, jeg noen gang har vært med på. Og denne forsamlingen her er altså ikke mangfoldig, jeg bare nevner det. Vi har så godt utseende. Men det er flere av dere som prøver dere på å be om replikker, jeg kommer til å være litt streng på det, for da kommer vi liksom aldri. Så jeg får heller samle opp litt. Men jeg er enig i det, vi mangler kanskje de små her, ikke sant? At det er bare dere store gutter. Så jeg får spørre Bettina litt om det, for Jarle sa jo at dette er noe som rammer dere store, og det tåler dere. Men mitt inntrykk er jo at det er opprør langs hele Vestlandet av de små, som nå også er veldig bekymret for formuesskatten etter de økningene som har skjedd. Jeg vet ikke hva ditt inntrykk er. Ja, og en ting er liksom de som, ikke sant, investerer du i fast eiendom, eller investerer du i fisk som er her eller nå, så har du inntektskilden her. Mens hvis du sier at du tenker at du skal lage et nytt internettselskap som skal bli skikkelig svært, og du vil børsnotere det,
da er det jo i dag liksom galskap å legge det her, ikke sant? Da, hvis du da må få norske eiere som må ta ut så mye utbytte, selv om de ikke tjener inntekt, så vil jo dø før det går. Og det er jo det utrolig synd at folk, og det investorer vil jo gjerne tenke at the sky's limit, at de skal virkelig lykkes. Og når vi nå også har denne kombinasjonen med exit-skatten og så videre, så det er utrolig synd at vi på den ene siden favoriserer utlandske eiere som ikke trenger å ta ut utbytte for å betale denne formuesskatten, og to, vi legger ikke til rette for ny gründervirksomhet og for at de kan være vellykket, og vi har fått så mange endringer at tilliten til systemet gjør, er veldig svekket. Sist gang jeg opplevde det, det var når rederiskatten kom. Da begynte vi å få utenlandske investorer som sa, kan tilbakevirkning, kan dette skje over natten? Det er veldig uheldig for et skattesystem hvis det, liksom, hvis det blir ansett til å være veldig ustabilt. Og derfor hadde jeg ønsket at man hadde fått en skattereform som både venstresiden og høyresiden kunne enesom. Og da må man se på alt av arveavgift, fast boligbeskatning, formuesskatt. Da må man gi og ta. Så det er jo det vi hadde håpet. Ja. Kristian, du sa i sted at utlendingen kunne kjøpe fordi altså det, de hadde råd til å betale mer. Da. Og det sa jo Jarle, det var det ikke noe forskningsmessig belegg for. Har du noen kommentar til det? Ja, det er jo bare å bruke huet. Altså, hvis en må betale en avgift for å eie noe, og en annen ikke må det, så er det klart at den som ikke betaler avgiften kan betale mer. Altså, dette behøver du ikke å være professor for å skjønne. Men jeg må bare si, når det gjelder Kaskis meget riktige, alle skatter er uheldige, men så er det det at noen skatter er mer uheldige enn andre. Og noen skatter er ganske små i totalproveny, mens andre skatter er veldig store. Hvis du da ser på for eksempel selskapsskatt versus formuesskatt, og vi gjør det på arbeidende kapital, så er selskapsskattprovenyet veldig, veldig mye større. Og vi har i Norge en selskapsskatt på 22%. De fleste land som det er naturlig å sammenligne seg med ligger mellom 26% og 29%. Så Norge er sett fra selskapsskattsomgivelser et veldig greit land. Men så får du da denne eierbeskatningen på toppen. Og når det da er slik at alle hyler så fælt på denne formuesskatten, for det må vi virkelig si at det gjøres nå, det hyles veldig mye. Og du vet at den bringer inn på arbeidende kapital ca. 20 milliarder i året. Og du vet at statens inntekter i år er budsjettert til 2400 milliarder. Vi er altså under 1%. En eneste prosent i proveny på formuesskatten. Og nordmenn flytter i hopetall. 75 av de 400 rikeste har flyttet. Og du flytter ikke med lett hjerte. Altså, du river deg jo opp fra hele alt det du har vokst opp i, alt det du trives med, fordi du syns at du må. Og kanskje du overdriver, og kanskje du håper at du kan være ute en stund og komme tilbake og alt mulig sånn, men er du ute, så er du ute i hvert fall for en stund, og du kan bli omvendt til å være ute. Så akkurat denne her med at alle skatter er skadelige, og man må alltid vente litt hyl og skrik her og der. Hvis et næringsliv nok så samlet, og spesielt da gründerne og de som ikke er oss da, Johan, ikke sant? Hvis de er veldig opptatt av denne problemstillingen, og mye mer opptatt av enn om det skal legges til litt ekstra selskapsskatt, la oss si 3%, da har du finansiert mesteparten av den arbeidende kapitalen allerede. Ikke sant? Hvorfor gjør man ikke det? Du må da høre på de som faktisk blir skattlagt, om det er fornuftig dette her eller ikke. Jeg fatter ikke at dette skal være så inderlig vanskelig å forstå. Hør på de som blir berørt. Det må være riktig.
Nå har Kari Elisabeth og Jarle tegnet seg. Vi skal gå videre, men jeg skal sende med en utfordring til hvert lag her, da. Og det ene laget er litt mindre enn det andre, men de har jo professorer på lag, og det har ikke dere. Så... Jeg har doktorgrad, da. Og en sosialist, jeg vet ikke om det hjelper. Men til dere vil jeg sende med denne. Er dere aldri en sen nattetime engang bekymret over det liksom, delvis opprør man ser, over utflytting, over det de forteller om hva det fører til, denne langsomme på en måte eroderingen, at man investerer mindre, tar mindre risiko, flytter investeringen ut. Er dere aldri bekymret for det? Det er det til dere. Og til dere vil jeg spørre, er ikke dere bekymret for omfordelingen i Norge? Hvis vi skulle kvitte oss med halve eller hele formuesskatten? Det kan dere svare på etterpå, men da spør vi, starter vi med deg, Kari Elisabeth. Ja, takk. Altså, jeg er først og fremst bekymret for at den store ulikheten som er i Norge nå gir seg i konkret utslag i at penger har fått mer å si i påvirkning av politikken. Og at det er det vi ser, det er et utslag av at penger og makt henger veldig tett sammen. Jeg synes det er veldig interessant å høre plutselig et sånn sterk engasjement for å øke selskapsskatten. Det ser kanskje ikke sånn ut, men jeg har jo stått i de skattedebattene i noen år, og det er ikke så mange år siden det var et voldsomt push for å ha null selskapsskatt i Norge. NHO rykket ut, ville ha 0% i selskapsskatt, men nå er det liksom 29%, ikke noe problem. Det er konsekvensen da, hvis du skal erstatte formuesskatten, også hvis du skal erstatte bare arbeidende kapital, som det såkalt heter, som er egentlig et tullebegrep for all kapital og arbeidende, med mindre du har det i madrassen. Hvis du skal erstatte formuesskatten på aksjer, så er det da må du øke selskapsskatten med 28%, da. Ikke sant? Og det tror jeg bare ikke, det er liksom egentlig ønskelig blant landets bedriftseiere eller norsk næringsliv. Og da får du et push for lavere skatter på flere fronter. Det er det som tror jeg kommer til å skje. Så tror jeg også at det er greit å bare ha med seg i diskusjonen om liksom, utenlandsk eierskap og situasjonen i norsk økonomi. Grunnen til at jeg ikke er så bekymret for det er på makronivå. Altså, vi må jo se på hvordan går det med norsk økonomi. Og det går bra med norsk økonomi. Olje, olje, olje! Ja, men altså, yes! Ja, jeg vet det. Altså, det er helt riktig det. Men det gjør det også på flere andre områder, med unntak av byggenæringen de siste månedene. Men det er kanskje ferdig med oss nå. Men det er altså ikke bare olje det går bra med. Og så skulle jeg ønske at det gikk litt mindre bra med olje gitt enn oljeskattepakken, men det er en helt annen diskusjon. Så er det også heller ikke sånn at det er noe sammenheng mellom formuesskattenivå og andelen utenlandsk eierskap. Altså, hvis argumentasjonen her hadde vært riktig, så burde jo det blitt mindre utenlandsk eierskap og mer norsk eierskap når formuesskatten ble redusert under Erna Solberg. Det ble det altså ikke. Og vi må jo lete etter om det finnes empiri for de påstandene som blir fremsatt i debatten. Og det er det liksom vanskelig å finne, rett og slett. Det er også grunnlag for å minne om, tenker jeg, når du ser på liksom de bekymringene som her da framføres for de mindre bedriftseierne, liksom hvor mye betales i formuesskatt. Det er en sats der som er i utgangspunktet ganske lav. Det er også betydelige verdsettelsesrabatter, og du må trekke fra gjeld og det som er. Og så ser du at gjennomsnittlig innbetalt formuesskatt er om lag 44 000. Ja, det inkluderer pensjonister. Men så kan du ta utgangspunkt i 2/3 av det skatteprovenyet som kommer inn fra formuesskatten, de 34 milliardene. Det kommer fra den ene prosenten som betaler formuesskatt. Den er voldsomt progressiv. Det er de med de aller største formene som betaler inn aller mest formuesskatt. Og som Jarle var inne på, de studiene som har sett på det, viser også at det er de mest solide lønnsomme bedriftene som faktisk betaler formuesskatt. Så bare liksom, avslutningsvis, det er riktig at formuesskatten på næringseiendom har blitt økt. Men det, da burde egentlig Høyre stått her for å forsvare det. For den økningen skjedde altså under Solberg-regjeringen. Og ikke en endring som har kommet i etterkant av 2021. Selv om det også har fått mye oppmerksomhet. Ja, Kari Elisabeth var ikke bekymret for det jeg reiste spørsmålet om, men det finnes jo økonomer som er bekymret for ombedømmet til Norge som investeringsland senest i dag har vi hørt på radio, de som blant annet spekulerer i dag at den svake kronen har med vår økonomi å gjøre, og med den politikken som føres å gjøre. Er du helt ubekymret i forhold til den typen argumentasjon? Ja, det er jeg ikke veldig bekymret for, men det er veldig vanskelig å skille hva som på en måte er egeninteressebasert organisasjon, at man er mot dette og ser på en måte motargumenter alle veier, og hva som er reelt. Og det er jo mange som klør seg i hodet over valutakursen og sånt, og jeg vil ikke prøve å forklare det en gang, som sagt, men inntrykket mitt er at
at rentenivået er en viktig faktor her, og at jeg har ikke hørt noen seriøst fremme formuesskatten som en forklaring på det som skjer nå. Men hvis jeg skal ta det ordet, prøve å være litt bekymret. Og jeg er ikke veldig bekymret, det kan jeg innrømme, og jeg har faktisk brukt hodet mitt ganske lenge på den problemstillingen som Kristian snakker om, men jeg kunne gjerne prøve å forklare det, men da går vel tiden. For den er ikke, altså den krever litt gjennomtenkning, men det er logisk og greit, og jeg er helt trygg på resonemanget om utlendinger og utenlandske eierskap. Men det er viktig at skattesystemet har legitimitet, og det vil ikke ha legitimitet hvis vi ikke har progressivitet, hvis de rikeste ikke bidrar etter evne, og evneprinsippet er på en måte grunnleggende. Men det er heller ikke legitimitet hvis de rike føler at det ikke er rettferdig, at de flytter fra landet, altså de aller, aller rike. Og det klima og den stemningen som er nå, den bekymrer meg i den forstand at jeg oppfatter det som at man da er enig eller uenig, at de ikke oppfatter det som legitimt, de som bidrar mest til skattesystemet. Sant? Det er en bekymring. Og så kan man jo være mer eller mindre enig i de argumentene som fremføres. Den mest interessante delen av diskusjonen, den vanskeligste, det er det som går på gründerskap og disse tingene. Men jeg noterte meg at det kom ikke, altså Bettina nevnte børsnotering, det er helt riktig. Men det er jo ikke et uløselig problem hvis det er det vi er bekymret for. Sant? Da, vi kommer aldri inn i de diskusjonene om de reelle tingene, fordi man bare vil spille pingpong for eller mot formuesskatt og forvirre debatten med dette tullete, som Elisabeth kalte det, arbeidende kapitalbegrepet. Hvis vi bare vil være enige om at ja, vi vil senke formuesskatten, det er et ærlig sak. Sant? Men hvis man vil at det skal være formuesskatt, full formuesskatt på banksparing og obligasjoner, og ingenting på aksjer, hadde det vært en katastrofe, hadde fått enorme vridninger i økonomien. Sant? Og når NHO og dere for den del og andre fremmer dette helt seriøst, så tåklegger det hele debatten, og gjør at vi kommer ikke til de interessante spørsmålene. Men jeg mener, altså, det ble ikke sagt noe særlig presist om hva som hindrer denne gründeren i å etablere dette i Norge. Og hvis det bare er bekymring for fremtidig formuesskatt, dersom man lykkes, ja, så er det jo vanskelig å argumentere mot. Kapitalinnhenting kan være et problem. Jeg mener det er ikke et uløselig problem. Børsnotering har jeg nevnt. Det er en reell utfordring, men enda enklere å løse. Men de fleste gründere er jo viktig å få det fram. Altså, de fleste gründere starter faktisk med to tomme hender. Se ikke snurten av noe formuesskatt før de virkelig har lykkes, og de fleste av de igjen betaler også veldig litt formuesskatt. Og her er en utfordring motsatt vei. Hvis det virkelig er gründerne vi er opptatt av, jeg mener det er debattens minstepensjonister. Alle pensjonister liker å snakke om minstepensjonister, fordi de er det synd på. Alle kapitaleiere og investorer liker å snakke om gründerne, for det er liksom per definisjon synd på de. Ja, hvorfor er det ingen som da fremmer seriøst et høyere bunnfradrag? Hvor mye vil dere ha? 10 millioner? 20 millioner? 30 millioner? Altså, jeg er ikke personlig for det. Men det ville jo fjerne alle problemene for de små familieselskapene og sånn der. Men det eneste man er interessert i, det er å diskutere satsen og aksjerabatt. Og det er fordi, dessverre, min tolkning er at det er disse to herrene og de andre på Kapital 400-listen det reelt sett handler om. Det andre kunne vi løse. Ok. Jeg vil bare si til, nå skal ikke jeg blande meg for mye i debatten, men jeg tror det du sa om NHO og hva de har ment er ikke riktig. Altså, de vil ikke skille aksjer og banksparing. Dette var det politikerne på Stortinget som gjorde i 2016, så vidt jeg kan huske. Men det, poenget ditt er jo gyldig likevel, selv om ikke NHO er på det opprinnelige. Johan, da går jeg til deg, for jeg vil gjerne høre litt hva du tenker om til omfordelingsspørsmålet. Altså hvordan vi skal sørge for jevn fordeling i Norge, og så vil be deg også kommentere det han sier om gründere, siden du var inne på det sted. Jeg tar det siste først. Altså, mitt problem er at jeg må jo bare høre på det hva folk sier, og hva de har tenkt å gjøre eller ikke gjøre. Altså, jeg kan synse mye om hvordan det er, men spørsmålet er hvilke handlinger gjør det. Hvis du har 17 internasjonale ansatte, hvor det er de fleste med doktorgrader, som alle har opsjoner, hva skjer hvis de flytter? Eller hva skjer med de neste som du skal rekruttere? Kommer de, eller kommer de ikke? Har du valget? Kommer de til Singapore, eller kommer de til London? Eller Stockholm? Det er valgene. Altså, man kan synse masse om hvordan det funker i dag, men det disse er opptatt av er hva skal jeg fortelle konkret til disse menneskene, og hva skal jeg si til investorene mine, at jeg må betale skatt av de pengene jeg har hentet inn fra dere. Det var jo ikke det
Det var ikke det jeg på en måte lovet. Ikke sant? Så de er i en situasjon som er på en måte veldig illikvid. Det er det som er greia. De får ikke noe lån. For lånet, hva skal det låne mot? Det er jo de hodene som sitter der. Du kan ikke ta patent på AI enda. Det er bare troen på at dette blir bedre. Så det er liksom... Så snakk med de. Ikke snakk med oss. Snakk med de. Hva var det som endret i Sverige? Jo, det var møte mellom Göran Persson og en kvinnelig entreprenør. Det var det som endret, som gjorde at formuesskatten forsvant i Sverige. Altså, dette er ikke funnet på, men sånn er det. Fordeling. Ja, nå... det er klart det skal fordeles, men hvem skal det fordeles imellom? Altså, hvis du tok det fra Christian og meg og innførte borgerlønn, supert. Men det vil ikke LO ha, like lite som de vil ha en høyere selskapsskatt. LO ligger alltid i bakgrunnen her, så det kan bare, Peggy er et eller annet sted her. Det må vi bare ta inn over oss, at sånn er det. Men hva om vi krevde eller forventet mer av offentlig innkjøp, for eksempel av sosiale tjenester? Og akkurat her har jeg da, akkurat her er det jeg som er eksperten. Faktisk, det er kanskje det eneste området, men vi har holdt på med å støtte sosiale entreprenører i 15 år. Og det er faktisk slik at hvis du skal kjøpe sosiale tjenester, så kunne man jo ønske at man kjøpte en slags effekt. Da. At man fikk noen unge mennesker som er utenfor. 600 000 er nå utenfor arbeid. De fleste av de, og økende andel, er unge. Hvilket er veldig bekymringsfullt og ganske, jeg vil si, litt sånn unikt i norsk sammenheng, i hvert fall i norsk historie, at det er så mange unge som er utenfor. Hvordan får du de inn? Og da skal du aktivisere de, eller skal du på en måte gi dem en mulighet? Og det er to helt forskjellige ting. Det offentlige er veldig flinke til å kjøpe aktiviteter. De er veldig lite flinke til å kjøpe muligheter som gjør at disse unge velger å komme seg videre. Og forskjellen mellom de to er enorm. Sånn at, jeg kan bare ta en anekdote. En jente i Skien med en liten sosialentreprenør, hun får de mest krevende ungdommene i fanget. Hun har 42% suksessrate med å få disse videre, at de velger skole eller arbeid. Konkurrenten hennes har omtrent 20% suksessrate. Hans kostnader er halvparten av hennes. Hvilken leverandør tror du blir valgt? Det er den med lavest kostnader, for det er ingen som tenker på at nåverdien av å få noen videre, det er 12,1 millioner. Det er åpenbart at du da skal ta den som har høyest kostnad, for den gir høyest effekt på sikt, og er utrolig mye mer lønnsom for samfunnet. Ja, så denne innretningen med at du fordeler, ja, hvis du fordelte til de som virkelig trengte det, og nå snakker jeg ikke om rettigheter, jeg snakker om muligheter, for det er mange som trenger rettighetene, og det er vi ganske gode på. Vi har den høyeste kanskje andel av kvinner i arbeid noe sted, så det er vi fantastisk gode på, men så er det de som faller utenfor. Der er vi ikke gode, og der skal det skal genereres muligheter, og det offentlige er ikke nødvendigvis de beste på det. Der trengs de private. Det er veldig stor forskjell på rettigheter og muligheter, hvem som klarer å fikse det. Så det vil jeg bare tenke på, at hvis man ønsker å fordele, fordel i retning de som virkelig trenger det. Det er ikke, naturligvis ikke oss, men kanskje vi kan hjelpe til med å gjøre akkurat det. Da er det, jeg har et par tre på listen her, men vi kan begynne å tenke på å åpne på spørsmål, og da må jeg bare si at jeg ser veldig dårlig, jeg får så mye lys mot oss, så noen må hjelpe meg med å finne ut hvem som ber om ordet, og så videre. Det ser jeg, tror til og med det er det Terje? Ja, det er det. Sånn at da kommer det en medarbeider av meg med mikrofon etter hvert, så skal vi åpne for spørsmål, men vi gjør litt ferdig her først. Christian, du har bedt om ordet. Ja, det har jeg. Jeg er ikke helt sikker på at man alltid behøver å finne opp hjulet på nytt. Altså, det er en del land som har hatt formuesskatt, og de har stort sett gått vekk fra det alle sammen. Og hvorfor gjorde de det? Jo, det var jo fordi de opplevde en stor kapitalflukt mens formuesskatten var der. Og i Frankrike så regnet man ut at provenyet til formuesskatten var cirka halvparten av det de tappte i verdiskapning ved at formuesskatten var der. I Tyskland så var forholdet 1-3 da de tok bort sin formuesskatt. I Sverige
så tok man jo også bort formuesskatten. Og fra 2008 og til 2018 så har innenlandsk eierskap økt med 11% i Sverige, mens det har gått ned med 26% i Norge. Og så sier dere at ja, men vi trenger noe bevis på at utlendinger, at liksom det utenlandske eierskapet blir større, og det beviset har man allerede sett i andre land. Og så sier dere, men det er det jeg regner, og det er vanskelig å forklare alt mulig sånn, men altså, det er et faktum at i løpet av de siste to årene, hvor formuesskatten faktisk er blitt mer enn doblet, så har det forsvunnet 75 av de 400 rikeste i Norge, og hvis ikke det er et bevis på at kapitalen blir utenlandsk, så skjønner jeg ikke hva som er et bevis. Det er der midt i ansiktet på oss alle sammen. Så var det til fordelingen da, som var det egentlig spørsmålet som du spurte. Er jeg opptatt av fordeling? Ja, det er en grunn til at vi i Norge har lite vold, at vi kan gå rundt på gaten, at alle er gode venner, at det er mye tillit i samfunnet, og det henger mye sammen med inntektsfordeling. Jeg tror nesten ikke du finner en nordmann, bortsett fra de mest ekstreme kapitalistene, som ikke har en veldig sosialistisk grunnholdning. Du merker det godt når du kommer til USA, at du er liksom helt på den røde, langt inne i det forferdelige, som ikke er kapitalistisk. Så jeg tror at dette er en grunnholdning som de fleste nordmenn har, og så er det bare et spørsmål hvor mye og hvordan. Og det at vi har oljen, altså det er mer enn halvparten av statens inntekter, det at vi har oljen, det gjør at vi kan gi blaffen i absolutt alt. Vi trenger ikke å tenke på verdiskapning, vi kan fordele og fordele og fordele, men vi ødelegger jo landet. Landet rotner innifra, du får litt av det som Johan snakket om, og du får en mangel på å være forberedt når oljeinntektene på et eller annet tidspunkt går ned, som er helt forferdelig. Det er nå vi har sjansen til å bygge, og dessverre så er det da slik at vi må skape før vi kan fordele. Den letteste måten å få til utjevning på er jo bare å la alle de rike flytte. Da har vi allerede jevnet ut samfunnet. Men det er ikke bra for verdiskapningen, for alle pengene er jo forsvunnet også. Da er det Kari Elisabeth. Altså der. Nei, det var meg nå. Nei, først henne, altså deg. Du ber om ordet sånn, vet du. Ja. Ja, da. Så, og laget er litt mindre. Så. Ja, ja. Nei, det er mange ting å ta tak i hver gang. Nei, altså for det første så går altså investeringene opp i Norge i fastlandsøkonomien. Ta vekk olja. Investeringene går opp i Norge i fastlandsøkonomien. Det er liksom, vi må på en måte ikke ha et sånn der bilde av norsk økonomi som bare ikke henger sammen. Jeg er enig i at vi bør ha liksom, større grad av å gjøre oss mer oljeuavhengig, men igjen en egen diskusjon. Formuesskatten er heller ikke doblet. Det er også liksom bare, jeg skjønner at provenyet har gått opp, men det er ikke det samme som at skatten har liksom doblet seg når du ser på satser eller økt verdsetting. Og så er det også sånn at dette er sikkert litt uerbødig, men ikke sant? Det at man betaler en skatt gjør ikke at man blir ekspert på den skatten. Sant? Det er klart at vi skal lytte til erfaringer, men vi kan heller ikke bare ta utgangspunkt i en gitt bedriftseier eller gründer sin erfaring, og så lage et skattesystem basert på det. Som politikere så er vi nødt til å ta flere hensyn. Og så er det politisk uenighet, ikke sant? Det er ikke alltid at den ene tar feil eller ikke. Jeg tror du hadde et veldig godt innlegg i Aftenposten her om dagen som var sånn, jeg tar ikke feil, vi er bare uenige. Og det er litt symptomatisk også i formuesskattedebatten. Vi er uenige om de politiske prioriteringene. Men vi må, som politikere, så må vi også ta flere hensyn. At vi bare, ikke sant? Jeg kan forstå noen av de problemstillingene som kommer opp, men så har vi allikevel andre og flere hensyn vi må ta. Så tror jeg likevel, liksom, jeg sliter fortsatt litt med å forstå akkurat det caset der, men det er liksom ikke egnet for å komme sånn i dybden på det. Men det er klart at man kan diskutere både opsjonsbeskatning, som du er så vidt inne på, med de som sitter med opsjoner. Eller, altså, det kan godt være uklarheter rundt blant annet verdsettelsen av immaterielle verdier i formuesskatten, som man kan se nærmere på, men da er man mer inne i å gå opp og si, ok, men hva skal vi gjøre da? For å møte en del av de konkrete problemstillingene fremfor å si, sånn, vi fjerner hele formuesskatten, så kommer til å forsterke den veksten i ulikhet som vi har sett de siste årene. For vi må ha med oss at ulikheten vokser i Norge. Så hvis Kristian og dere som er bekymret for det, da mener at det er bra med et samfunn med små forskjeller, da må man føre en politikk som bidrar til det og være urolig for at ulikheten i Norge vokser. Altså, vi er på samme nivå som Storbritannien når du ser på ulikhet i formue. Sant? Det er der vi er, og så er det på grunn av et godt utbygd velferdssystem, blant annet, og fagbevegelse, så merker du ikke du fullt ut de konsekvensene av det i dag.
Bettina, jeg vil bare sende med et spørsmål til deg også. Denne exit-skatten som man nå snakker om, altså, hva vil den få noen ytterligere virkninger enn det vi har sett nå? Altså, hva er grunnen til at de har flyttet de som har flyttet? Er det formuesskatten, eller er det frykten for en skjerpet exit-skatt, eller er det for noe? Ja, det skal jeg også ta. Det kan vi starte med det, selv om jeg leste i DN at Kaski mener at det er fare for demokratiet at jeg uttaler meg. Og nå hørte vi at... Nei, det var en parafrasering for å si det. Parafrasering? Jeg ble sendt til kommentar. Altså, det er dyp bekymringsverdig for demokratiet at skatteadvokater og landets rikeste driver aktiv lobbyvirksomhet og kan true med søksmål selv på syltur rundt grunnlag. Ja, det står jeg inne for. Ja, det står du inne for, og det var jo da det er to ting. Det ene var jo at jeg da ikke kan uttale meg om skattepolitikk, og det eneste jeg hadde gjort var å si hva jeg sa i skatteutvalget. Så hvis man ikke kan høre på de rike, og man kan ikke høre på de som jobber med skatt hele tiden, så blir det jo litt trist for demokratiet da. Hvis det bare er de som ble valgt i 2021, og som nå, regjeringen har jo 25% av folket bak seg, med dere så er det jo da 35%. Det er jo veldig synd hvis man ikke kan høre på andre. Og så ble det også sagt at jeg hadde et syltynt faglig grunnlag på å uttale meg om EØS-rett. Altså, jeg har mastergrad fra Oxford i EØS. Jeg har flere saker, fått fem felter, formuesskatt, exit-skatt, utbytteskatt, ligningsforvaltning og en til som jeg ikke husker akkurat. Jo, Nokus har jeg fått tilsidesatt EØS-kredit, og at man da skal si at jeg ikke kan uttale meg, hvor jeg mener at det som er foreslått nå, at det ikke er bra i forhold til EØS-reglene, det synes jeg er veldig rart. Men jeg synes det er utrolig uheldig. Og den har en helt motsatt effekt, at når den siste kom med den exit-skatten, så tenkte man mange at nå stopper de å flytte. Altså, jeg fikk en ny pågang. Nei, nå er det ingen grenser. Nå er det enda flere som bare sier, ja, vi bare må ut. Og det er bare helt tragisk. Og hvis vi tar amerikansk økonomi, som går så det suser, da snakker vi om The Magnificent Seven, og nå Fabulous Four, store børsdrivere, som, si som Tesla, som begynte å ha den verdi skyhøyt før inntektene kom. Det ville vært døden her. Da kan man ikke, som Jarle sier, at liksom, ja, når det er veldig kutt, så kan du betale dette her. Altså, det er, hvis du ikke har likviditeten i bånd, og du vil ikke nå. Vi sitter med flinke folk som hadde tenkt å flytte til Norge, og sier, er du gæren? De kommer hit, og så skal de ha exit-skatt når de flytter ut igjen. Så det er det jeg er for. Altså, jeg synes det blir litt sånn dumt å si, dere er i den bolken. Jeg er for fordeling. Jeg synes jo da også at man kan høre på OECD, de sier høyere beskatning av fast eiendom, det går utover deg, det går utover meg, og se på arveavgift igjen. Jeg synes det var dumt at man tok arveavgiften i 2014, men jeg mener at man skal ha et bredt grunnlag og lave satser, og ikke sånn som Jarle sier, det som jeg mener er minstepensjonist, er små og mellomstore bedrifter. Det er de man hele tiden tar et høyt bunnfradrag, så du og jeg ikke blir omfattet. Men vi trenger å gjøre noe så vi får de store børselokomotivene, og at de er her i Norge. Før panelet tar fyr, så er vi nødt til å slippe til spørsmål her. Men vi skal la Kari Elisabeth svare kort på det der med uttalelsen om Bettina og... Ja, altså, Bettina må jo gjerne uttale seg, men det må da være lov å påpeke den rollen som skatteadvokater, og det mener jeg også gjelder det, og også andre aktører tar i formuesskattdebatten. Altså, det er jo søksmål på gang. Altså, jeg og staten er jo saksøkt for økning av formuesskatten, for at man mener det bryter grunnloven. Altså, det er da en form for utøvelse av makt, også det. Og la oss bare, det her tror jeg bare er greit å ha med seg, men det er en annen debatt, så skal jeg liksom bare kort komme inn på det. Når du ser på skatteparadiser og pengestrømmene til skatteparadiser, så er det tre bidragsytere til det for å hjelpe til med å skjule penger, og det vil jeg bare understreke. Jeg beskylder ikke deg konkret for det, men det mener jeg, det hører med i den offentlige debatten om skatteflykt. Det er altså rådgivningsselskaper med skatteadvokater og banker som bidrar til den skatteflukten, og det er grunnlig dokumentert. Og for øvrig så er også det slått fast i skatteutvalget at exit-skatten ikke kommer til å være imot de EØS-reglene.
Men det vil jeg gjerne høre mer om. Men bare si at det er legitimt i et rettssamfunn å gå til å bruke rettssystemet, da. Det tror jeg vi må si. Men nå må vi gå videre, og da er det Terje Åsmundsen som har bedt om ordet. Jeg bør bare si at dere har etterlyst i denne gode debatten eksempler på hvordan dette virker på gründer. Jeg har bare lyst til å legge frem noen eksempler som kanskje kan bidra til å skape litt mer kanskje dialog rundt dette. Jeg bruker en del tid som liten investor og styremedlem i 3-4 virksomheter som alle jobber innenfor dette veldig viktige grønne skiftet. Det er batteriteknologi, det er neste generasjonsteknologi. Og det vi kan si er at alle disse bedriftene, de har møtt veggen kapitalmessig de siste par årene, for vi vet at markedet har vært mye mer krevende. Det har ikke blitt disse kapitalutvidelsene eller børsnoteringene som er planlagt. Og de sliter alle sammen. Jeg kan godt gi det eksempler etterpå, men deres argumentene fra investorene er at de allerede i dag betaler formuesskatt på aksjer i disse bedriftene. For gründerne må gjøre det, og de sliter rett og slett med å hente investorer i denne prosessen. Det andre eksempelet jeg kan gi er min egen erfaring som etter å ha snakket med de teoretiske mange år, så fikk jeg en skattemelding nå som gjorde at jeg plutselig så at jeg skulle betale 300 000 ekstra i formuesskatt. Og så lurte jeg på hva er grunnen til det, og så viste det seg at den bedriften som jeg har brukt mest tid på, som investerer i solenergi i Afrika, den ble verdsatt i forbindelse med en emisjon til et større beløp enn den opprinnelige kanskje var investert i. Det er papirpenger. Altså, jeg vet kanskje om 5 år, hvis det går bra i Afrika, så har kanskje de aksjene en verdi. Men i mellomtiden så skal jeg og andre betale altså flere hundre tusen kroner i formuesskatt på den type investeringer. Det er klart, det er ikke noe synd på meg, jeg får heller tape et lån, men poenget er at jeg kan gi deg 100 eksempler på denne type, nemlig at vi rett og slett disintiverer mennesker til å bruke energi og kapital på din type virksomheter, som ikke minst ditt parti ønsker at vi skal få mer av i dette landet. Om det kan løses ved bunnfradrag eller andre ting, det vet jeg ikke, men i hvert fall her trenger vi i hvert fall en debatt som går langt utover, og det er klart exit-skatten, må jeg bare si rett ut, alle gründermiljøene som jeg er i kontakt med, de er sjokkert over exit-skatten. For de bare forsterker dette problemet. Så det er ikke noe vi kan løse bare ved et enkelt grep. Her må vi se en helhet, selvfølgelig må vi ha mange andre elementer i debatten, men jeg bare hører på det spesielt, Karske, tror du ikke dette er viktig å se dette for også fra perspektivet med grønn omstilling og gründervekst, hvordan dette virker. Takk. Kari Elisabeth, det virket som det spørsmålet var rett til deg. Ja, aller først tror jeg bare sånn, det der begrepet papirpenger, altså formuesskatten er jo, som jeg var inne på helt innledningsvis, en skatt på formuesbeholdning, og så skjønner jeg at det man har jo ikke de pengene som det ofte blir sagt da, på bankkontoen eller i madrassen for den saks skyld, ikke sant? De er med investert i noe, men det er jo likevel nettopp en skatt på formuesbeholdning, så jeg tenker sånn er det, og det skal jo også være en refleksjon av den formuen man har, rett og slett, ikke sant? Og igjen i en sånn ulikhetsdimensjon, som er det er riktig, ikke sant? Men så, som jeg var inne på, og igjen da, det er vanskelig å ta det på, liksom, jeg kjenner ikke disse konkrete eksemplene, det er veldig vanskelig å gå inn i de på bakgrunnen av det du sa nå, så du gjerne snakker med meg etterpå på det. Jeg vet at liksom, rundt problemstillingen, rundt ja, ikke sant, emisjoner og en del verdsetting, særlig av det som er liksom, immaterielle verdier, så er det potensielt noen utfordringer. Så er jeg litt sånn, det tror jeg det er verdt å se nærmere på, sant? Uten at jeg skal liksom konkludere på det i dag, for vi må passe på så vi ikke skaper noen nye vridninger eller store skattehull innen det i formuesskatten, i et forsøk på å løse akkurat det da. Så til det med kapitaltilgang, som jeg tenker er en litt sånn annen diskusjon, og som vi ikke har vært så mye inne på her nå, så kommer vi jo ikke til å være enige om det heller, sant? Fordi at vi må jo ta utgangspunkt, ja, jeg hører det som blir sagt, og så er det jo liksom andre gjennomganger som sier sånn at kapitaltilgangen i Norge er liksom relativt god. Men at også vi i Norge, i likhet med ganske mange andre europeiske land, sliter i en viss fase av investeringen. Og det må vi jo liksom se på hvordan man kan forbedre. Ok, da Mimi Kristiansson tegner seg, stortingsrepresentant for Rødt, og så er det Jørn Balsersen.
Ja, hei, nå hadde jeg tenkt å bare late som om jeg var en vanlig mann fra gata. Det ble jo avblåst der. Erna Solberg, hun skriver noe ganske fornuftig i den siste boka si, som er at hvis Høyre tar stilling til en og en skatt, så er de mot alle skatter. Men noen skatter må jo også Høyre være for. Og så ender hun med å gå inn for på en eller annen måte at man skal øke selskapsskatten igjen og fjerne formuesskatten. Det er på en måte hennes idé. Og så tror jeg nok at Kari Elisabeth har rett i den historikken som er sånn at når man hadde arveskatt, så var det veldig om å gjøre å bli kvitt arveskatten. Når man hadde selskapsskatt, så var det høyere, så var det om å gjøre å få kuttet i den. Det var press for det. Når det har vært veldig mye snakk om at formuesskatten kan ramme deg også når du ikke tjener penger, men når det kommer en grunnrente skatt, så spiller plutselig det ingen rolle lenger, det argumentet, det var mot den skatten også. Men for å bli litt konstruktiv da, ikke bare retorisk, og dette går vel kanskje til det ene laget her, hvis dere skulle erstatte provenyen fra formuesskatten med en annen, eller hvilken skatt er den beste å erstatte den med? Hvis dere da tenker, nå får dere fjerne formuesskatten, og så skal dere gjennom en eller flere kombinasjoner av skatter komme opp med en proveny, og her kommer den lille twisten. Dere skal ikke ramme gründere, men dere skal sørge for å ramme både Christian og Johan. bare si en ting, jeg tror jeg har lest den boken også. Det jeg tror Erna Solberg skriver er at hun har sans for det mindretalsforslaget i skatteutvalget som du stod bak. Hør, bare så det jeg har sagt her da. Men da har Christian bedt om ordet, og så vet du flere. Ja, for det første, vi snakker altså om under 1% av det totale utgiftene, så det kunne jo være spennende å se på om ikke man kunne gjøre det samme i staten som man gjør i alle andre bedrifter som trenger å spare penger, nemlig at man reduserer kostnadene med 1%. Det kunne jo vært en tanke. Men for å da ta utfordringen, hva ville jeg gjort? Jeg tror jeg ville spredde det litt utover, så at du ikke fikk veldig mye. Jeg ville kanskje øket selskapsskatten til 25%. Jeg ville kanskje ha øket beskatningen på bolig noe mer, og spesielt på dyreboliger. De har jo en verdsettelse i dag på 70% hvis de er over 10 millioner. Det kunne kanskje vært 80 eller 90. Jeg tror folk som bor i rike boliger stort sett har råd til det, og så er det ikke sikkert at innslagspunkt skal være 10, men kanskje 20, så at de gamle enkene slipper unna og sånn. Det er mange, mange ting man kan se på. Så tror jeg ville tatt litt, ørlite grann på inntektsskatten, og den er så stor at nå er vi overfinansiert hvis vi bare skal gjøre det på arbeidende kapital. Og så tror jeg at den formuesskatten som finnes på private formuesgoder, og jeg er enig at det er et problem akkurat det med kontanter, for man vil jo gjerne at det skal være litt kontanter, men kanskje du må betale da en liten avgift for å ha kontanter. Vi vil jo at helst pengene skal settes i arbeid. Da er det Jørn Balsersen, og deretter Hilde Midtjell, så vidt jeg ser. Jeg greide å se litt likevel. Ja, panelet har jo vært inne på at pensjonister også betaler formuesskatt. Og så har man så vidt diskutert exit-skatten. Og der skal det være et innslagspunkt på 500 000, sånn at hvis man har en gevinst som er urealisert på under 500 000, så betaler man ikke. Men hvis man har spart og investert som en forholdsvis normal person i 10-20 år, så er ikke 500 000 så mye. Det kan jo være en person som går av med pensjon og ønsker å flytte til Granka. Da vil man rammes av exit-skatten. Og man sier at ja, formuesskatt, det er de som har de virkelig store formuene som betaler mest. Så det er ikke noe stort problem at de pensjonistene betaler litt de også. Men som Andresen er inne på, så er det ikke noe synd på sånne som ham. Men selv om de pensjonistene betaler mye mindre i nominell verdi, så har det mye mer å si, fordi at de pensjonistene har ikke x antall ganger det de trenger livet ut. Takk. Jarle og Kari Elisabeth, har vi dere sagt det? Ja, jeg kan godt si noe sånn om... Men det var du som var inne på dette her med hvem som betaler. Ja, altså om det skal være 500 000 eller noe mer eller mindre, har jeg ikke noen sterke synspunkter på, men det er noen forskjell på de som har 500 000 og de som ikke har noe, og det er faktisk mange som ikke har. Men en annen viktig side som ikke synes å være helt forstått med denne exit-skatten og den debatten her, er at den skatten skal betales. Altså hvis denne pensjonisten skal bruke disse pengene på Granka, så skal den skatten betales også, selv om man bor i Norge og reiser ned og opp igjen. Sant? Det er en latent skatt, en skatteregning som ligger der, og det er bare timingen av dette som er diskusjonspunktet, og det som er prinsippet i skattesystemet, og som Finansdepartementet tror litt mer på enn
folk flest, er at dette skal være nøytralt. Det skal ikke spille noen rolle om du betaler nå eller senere. Men de fleste har jo en hang til å ville betale senere likevel, og synes det er helt forferdelig å måtte gjøre opp skatteregningen når de flytter. Men jeg kan ikke se at det er et sånt et veldig stort problem. Men den arvingdebatten er mer interessant kanskje enn akkurat pensjonistene, hvis vi først skulle gå i den retningen. Ja, det tror jeg er et sånn viktig poeng, for jeg tror, altså, i hvert fall for meg så høres det ut som i den debatten som har vært om exit-skatten, så må man misse litt av det poenget at det her er jo i utgangspunktet nettopp en latent skatt, en skatt som skal betales. Men det har vært mulig å reise da til utlandet og dermed ikke måtte betale en skatteplikt, eller få utløst en skatteplikt som har ligget der, sånn at hvis du hadde forblitt i Norge, så skulle du ha betalt den skatten. Og så det er bare nyttig å ha med seg at når Finansdepartementet har beregnet i hvert fall hvor mange det her ville ha gjeldt da i perioden 2012, mener jeg husker at det var, 2012-2013 til 2021, så anslår de om lag 40 personer i året. Så det er heller ikke sånn grunnlag for å si at sånn, dette rammer det brede lag av befolkningen. Det er anslagsvis om lag 400 personer i en 10-årsperiode da, som ville ha blitt truffet av den innførte exit-skatten. Okay, veldig, veldig kort, Bettina. Ja, det der med latent skatt, det er også som en begrep. Altså, man skal betale skatt hvis man tar ut utbytte, eller hvis man realiserer aksjene. Mens hvis man bor i Norge og flytter fra Oslo til Bergen, så betaler man ikke noe skatt fordi man har flyttet dit. Og det er det som gjør at det er tvilsomt i forhold til EØS. Det er jo nettopp det at du plutselig må betale det, selv om du ikke tar utbytte eller selger aksjene. Så det blir liksom veldig, veldig galt å si at liksom det er å gjøre opp regningen, og dette skulle du betalt uansett. Det skulle du betalt dersom du tar ut utbytte eller selger aksjene. Nå må Kristian og Johan være veldig, veldig korte, for vi har to til her. Så hvis jeg skal være så kort at du vil ikke tro det. Altså, jeg har ikke de helt store forholdene til om exit-skatten er si eller så. Jeg bare ser at det er et gjerde man setter opp for å hindre fri flyt av nordmenn til utlandet. Og det må da være mye bedre å prøve å få dem til å bli i Norge og tilpasse skattesystemet. Johan? Jeg bare til Mimmi, altså, jeg er villig til å øke utbytteskatten også, på toppen av det som er i dag, hvis vi blir kvitt formuesskatten. Så den er relativt enkel, fordi de vi konkurrerer mot, det er jo det som Argentum har investert i. Ikke sant? Så de er jo organisert på Guernsey og Cayman og så videre. Så vi konkurrerer ikke mot de som sitter i salen her, altså hvis dere vil liksom spille i første divisjon, sånn at de er jo skatteoptimalisert herfra til morgen, med full velsignelse av hele det offentlige Norge. Så at, ja, vi tåler mer utbytte hvis vi måtte slippe den der handicapet. Ok, da har jeg sett to til. Jeg vet ikke hva virker, men det var først til det mitt gjeld, og så er det en på første benk her, og så er det enda flere da. En langt bak der, men jeg vet, vi har jo lovet at vi skal slutte. Så, ja, Hilde, vi samler opp litt grann. Hilde, vær så god. Kari Elisabeth, du har sagt at vi som driver i næringslivet kanskje ikke skal være de du skal høre mest på, men nå har jeg nå holdt på med dette her i 40 år, og har vært innom veldig mange bedrifter i ulike sammenhenger, og jeg har en del problemstillinger i forhold til det både du og Lars sier. Spesielt så er jeg opptatt av at ikke vi bare må konsentrere oss om gründerne, selv om jeg ser det er et problem. Men det er også ganske mange mellomstore og store bedrifter som sliter med formuesskatt, og det er ikke sånn at alle små, mellomstore og store bedrifter går bra hele tiden. Jeg har vært gjennom så mange bedrifter som i faser har gått veldig dårlig, på grunn av at det er problemstillinger med nye ledere, med ting som skjer i det internasjonale markedet, med covid, med det ene og det andre. Og plutselig skal de fortsatt sitte og betale en formuesskatt. Og det, jeg tror ikke dere helt får med dere dette, at det er en motsyklisk skatt. Altså den må betale selv når det går dårlig. Det er den eneste skatten vi har, tror jeg, som du må betale selv om du taper penger og har veldig dårlig likviditet. Og det er ikke sånn, Lars, det er ikke sånn at folk går rundt og proklamerer at nå går det veldig dårlig med bedriften min. For du vil ikke at de ansatte skal vite det. Du vil ikke at folk rundt deg skal vite det. Så det du gjør da, er at du prøver å finne måter å få en penge på. Det kan være å selge bedriften. Og da er det ikke bare
det at utlendinger betaler mindre skatt, Kristian, det er også at det er flest utenlandske kjøpere å velge mellom. Det har jeg opplevd selv. Når jeg har bygget og selv satt bedrifter, så er det mange flere utenlandske investorer å ta av. Og dermed blir det flere utlendinger i Norge, og det tror jeg man glemmer. Og så må vi ikke glemme det at det skaper forskjellsbehandling mellom norske eiere og utenlandskeide bedrifter i Norge, som er kanskje det største problemet sånn internt i Norge, at du kan sitte og konkurrere med en rett over fylket ved siden av, for eksempel, som da har mer å investere med enn den du konkurrerer med. Og det har jeg sett også flere konkrete eksempler på. Tusen takk. Så. Da tror jeg vi må slippe til en på første benk her, og så tror jeg det må være siste spørsmål for at vi skal få avsluttet i noenlunde tid. Vær så god. En meget liten kommentar. Vi er i ferd med å hente et fond som investerer i Afrika. Vi har kommentering på nesten 500 milliarder. Vil du si hvem vi er? Jeg er litt sånn, vi blir tapet, så jeg vet ikke helt om jeg vil være i det offentlige rom. Men jeg kan godt si det etterpå. Og en av de store tingene jeg lurer på er, før vi har first close på dette fondet, ønsker jeg fortsatt å bo i Norge eller ikke. Fordi jeg er bekymret for, som en gründer som starter et kapitalforvaltningsselskap, at jeg plutselig skal betale formuesskatt på noe som vi akkurat har startet, hvor fremtidige inntekter, forhåpentligvis for våre investorer og for oss, kommer til å være gode, men som er uavklarte. Det å sitte som en gründer og måtte tenke på å betale, sånn som Terje, formuesskatt på dette er veldig, veldig. Da holder jeg meg faktisk oppe om nettene. Skal jeg fortsette å bo i Norge, eller flytter jeg til London eller et annet sted i løpet av et halvår? Så det er et reelt spørsmål, og jeg tror ikke jeg er alene om det. Og alle sier jo dette her, men liksom, jeg har ikke noe problem med å betale inntektsskatt, utbytteskatt, alle disse tingene her. Men det å måtte betale som en gründer, en formuesskatt på noe som vi holder på å bygge opp, sitter enormt langt inne. Og da spør jeg meg selv om dette er et sted jeg kan bygge en bedrift eller ikke. Og det er faktum. Ok, da skal vi ta en siste runde i panelet, og jeg har bare lyst til å sende meg et spørsmål fra meg også. Jeg synes det er sjeldent man ser en sånn total avgrunn mellom de som er berørt og det politiske nivået og de som ikke er berørt av det. Liksom, hva kan det skyldes? Altså, har det noen refleksjoner omkring det? Er det bare pur egoisme blant de som ikke vil ha formuesskatt? Eller kan det tenke seg at de har noen poenger som man ikke ser når man ikke selv har prøvd seg som gründer eller eier? Ok, hvem vil starte? Jeg kan begynne på det. Ja. Dette er siste dere sier. Ja, men det er ikke så stort. Jo, men problemet som jeg begynte med, at det er jo ikke så stor forskjell mellom høyre og venstresiden. Altså, Erna Solberg har jo like mye ryggrad når det gjelder skatt som Jonas har når det gjelder rusreformen. Altså, jeg er på fornavn med glassplaneter som har mer ryggrad, ikke sant? Og det er problemet. Sånn at det blir jo ikke noen endring. Altså, dette er en sånn der retorisk jerk-off som på en måte ikke ender i noen ting. Ikke sant? Det er det som problemet er, at uansett hva du går for eller velger, så blir det noen justeringer. Men de justeringene kan være ekstremt viktige for akkurat de vi ønsker å nå, blant annet deg, som var sist her. Og det, vi må se på de justeringene, for jeg har ikke noe håp om at det blir store reverseringer eller ikke, men vi må se på akkurat de der kirurgiske grepene som kan gjøre en stor forskjell. For sånn presisjonsbombing av eiere, med håp om å ikke treffe bedriften, det vet vi, det funker ikke. Jarle, har du noen ord til slutt? Ja, altså, det er ikke et lett spørsmål. Jeg har jo stått i den debatten i 10 år og mer enn det, og det er det med gründere som fikk meg inn i det, som jeg synes er veldig interessant, men jeg har aldri fått ordentlig grep på det, denne bekymringen. Altså, skal vi ta det på alvor, så må vi diskutere litt, betaler du formuesskatt, eller altså, vet du at du kommer til å betale neste år, eller er det en engstelse for at hvis jeg lykkes i fremtiden, så kommer kanskje formuesskatten, sant? Vi må jo litt ned, men det er et faktum som noen ganger ikke virkelig var godt forstått, at man må faktisk ha formue for å betale formuesskatt. Man må faktisk ha ganske mye egenkapital for å betale formuesskatt. Og så kan det være trøbbel med verdsettelsesregler og sånt. Altså, når bedriften går dårlig, så er det en forsinkelse før det fanges opp. Sant? Men det er faktisk en motsatt effekt der også, da, at når det går oppover, så er det en forsinkelse i at man treffes av skatten. Sant? Det er en del sånne ting som underslås litt, men som kunne vært
diskutert. Og så synes jeg det var viktig det du sa om at, Hilde, om at noe av grunnen til at det kom mye utlendinger er, og gudskjelov, altså jeg er jo kapitalist, han har sagt i den forstand at jeg kom fra Handelshøyskolen og tror på frie markeder, så er det noen som er glad for at vi har fri kapitalbevegelse, og at man kan finne kjøpere og selgere der noen har høyest betalingsvilje, så er det jo akkurat bedriftseierne, sant? Og man glemmer jo helt at det kjøpes jo bedrifter i utlandet over en lav sko også. Dette er globaliseringen. Dette er effektivisering, komparativ fortrinn, kompetanse, alt mulig. Det går begge veier, og det er helt logisk umulig at formuesskatten kan gjøre at hele landet forsvinner til utlandet. Altså sånn, ja, du selger bedriften din, du sitter jo da igjen med pengene, sånn. De må investeres, og det er formuesskatt på den investeringen også, og her ligger noe av klut å forstå Kristians manglende forståelse av effekten på utenlandsk konkurranse. Det er formuesskatt på alle alternative investeringer, og det som vrir det er når det er ulik verdsettelse. Men det er mulig, vi har nådd altså, en smertegrense. Det, altså, sånn, det du avbrøt meg med i starten var kanskje et poeng du gjerne ville ha hørt. 1% formuesskatt, når vi snakker om virkelige formuesverdier, er mye. Sant? Hvis du har 5% rentenivå eller avkastning og regner det om til en inntektsskatt, så er det en 20% ekstra inntektsskatt. Sant? Det er veldig mye. Det kan jo, på en måte, jeg som er for formuesskatt erkjenne at det er kanskje for mye. Sant? Og at der er det noe som har trigget noe av den effekten, nemlig at vi har nærmet oss markedsverdier i verdsettingen og ikke gjort noe særlig med satsen. Du ser litt utålmodig ut, så gi meg der. Ja. Bettina, har du noen få ord til slutt? Ja, jeg har vel egentlig vært inne på det. Altså, jeg føler jo at liksom, i de store spørsmålene så må de politiske fløyene møtes. Altså om det er pensjonsforlik eller... Og vi har alltid hatt tradisjon for det når det gjelder inntektsskatten. Derfor dere må ta et videre begrep. Dere må finne ut også på eiebeskatningen, arv, formue og finne sammen løsninger som er bra for Norge. Da er det Kari Elisabeth og Kristian igjen som får si ja, nei, altså, vi står jo ganske alene i å være for den der arveskatten som skal inn i det forliket eventuelt. Jarle var inne på det som jeg tror er så viktig poeng. Altså, sånn, den, hvis du selger, så må du uansett betale den skatten. Så det er det poenget, og det er det at selv med en økning av selskapsskatten mot å fjerne formuesskatten, så vil jo fortsatt bedriften få mindre kapital å reinvestere. Så det er også en inndragning av kapital, og der er noen sånne sentrale poenger i debatten som er, det der jeg begynner å liksom miste litt tråden i resonemanget på hvorfor akkurat denne skatten er så skadelig for næringslivet. Så er jeg enig i at den er avgrunn. Jeg snakker også med bedriftseiere som er for formuesskatten, som ikke har noe problem med det, som sier rett ut at med enhver bedrift som har en OK-inntjening tåler fint at eieren tar utbytte for å betale formuesskatt. Men det debattklimaet er så hardt at vedkommende ikke tør å stå frem. Det gjelder sikkert begge veier, liksom. Men etter, i likhet med Jarle, har stått i den, det var sikkert flere her i denne debatten i 10 år, så skal jeg stille meg bak det, at det er et ekstremt hardt og uforsonlig debattklima, som gjør at man diskuterer liksom ifra to sånne ytterpunkter, og sjeldent ned i detaljene i skattesystemet, og sjeldent med utgangspunkt i at vi har flere ulike hensyn som vi er nødt til å ta, og vi må se skattesystemet under ett. Og det tror jeg med fordel hadde vært bra å få til, men akkurat nå med den enorme mobiliseringen som er imot formuesskatten, som ærlig talt ikke har økt så mye de siste årene. Sånn, jo, nei, men altså, ja, men, bare for å avslutte med det, jeg har ikke noe mål om å øke den satsen og videre utover 1%, sant? Det andre skatt som er viktigere å tette. Jeg tror endringene som har skjedd rundt fritaksmetoden og tetting av skattehull har hatt større konsekvenser og mer enn det som egentlig kommer til syne i den debatten her og i den offentlige samtalen rundt formuesskatten. Kristian? Ja, hvorfor selskapsskatt i stedet for formuesskatt? Grunnen er jo kort og godt, selskapsskatt betaler du ikke hvis du ikke tjener penger, og selskapsbetalt skatt betaler utenlandske eiere like mye som det norske eiere betaler, så det er svaret på hvorfor det er en mye bedre skatt. Så er det jo da, hvorfor står vi på klippen og klippen og skriker over en lang dal hvor blodet renner og krokodillene flagrer? Jeg tror jo det er så enkelt som at du er opptatt av fordeling, først og fremst. Jeg er opptatt av verdiskapning, først og fremst. Og hvis du har de to brillene på hver seg, så er det ikke så lett å møtes i midten.
Så jeg vil gjerne ta på meg litt mer fordelingsbriller, og så kan du kanskje ta på deg litt mer verdiskapningsbriller. Tusen takk. Vi får jo si da at norske politikere har jo vært veldig flinke til å reformere skattesystemet vårt og inngå enighet om skattereformer og så videre ved flere anledninger, men at dette punktet gjenstår som et stort sånn uenighetspunkt. Jeg må si tusen takk til dere i panelet og til forsamlingen for at dere ble her mye lenger enn vi annonserte, men det er vel kanskje et tegn på at det var litt engasjement i debatten. Så hjertelig takk. Den ligger ute på våre hjemmesider til evig tid. Til evig tid. Ja.